Nå lanseres nye Suzuki Swift, en designperle med firehjulstrekk. Nye Swift er større, svært velutstyrt og har kjøreegenskaper som gjør den til en vinner både i byen og på landeveien. 5 av 5 stjerner i kollisjonstest og verdens laveste CO2-utslipp for en firehjulstrekker. Prøvekjør Swift eller en av våre andre firehjulstrekkere. SX4, Kisashi eller Grand Vitara. Suzuki, nå med 5 års garanti.